Og det ganske mange fenomener vi har opplevd gjennom disse 40 årene, som har utviklet seg litt. Kirken et fenomen som vi har levd gjennom. Altså, nå snakker jeg på dette huset, men om det litt store bildet av hva kirken for noe. Og en gang så ga den oss mye motstand, men nå tar den oss som en selvfølge. Og så det pressen. En gang så var pressen i Norge innstilt på public service, og den drev med anmelderi, og den hadde musikksider, og den var opptatt av ideer og kvalitet, og kanskje litt skeptisk når noe ble mainstream og ble til pengemaskiner. Men nå har den blikket hempestet på stjernene og bekymret for egne salgskurver. Og så det denne musikkindustrien som vi en del av. En gang så hadde den kraft, og nå ligger den med brukket rygg, og maskinen har gått i stå, og tannhjulene ligger støt, spredt rundt omkring, og har falt fra hverandre, og ligger og spinner på tomgang. Og så det kunstscenen som vi forholder oss til. En gang så viste den kirken en kald skulder, men nå den på full fart inn gjennom våpenhuset og midtgangen og leder etter site-specific, og konsepter og autentisitet og virkelighet og ukunstige møtepunkter og så videre. Og så har vi myndighetene. En gang så støttet de tiltak som sto, som det sto folk bak som nød deres tillit. Og nå er de et esen og stadig dyrere byråkrati som krever mer og mer detaljerte søknader og rapporter og gjør de mest verbale, nerdete og skoleflinke kunstnerne til de skulle helge. Og så det religionen, som en gang var for spesielt interesserte, men som nå på alles lepper som et banneord eller som en tilflukt eller et geopolitisk problem. Vår historie, KKVs historie, er kort. Det bare 2% av kirkehistorien, men den lang nok til å få se alle disse endringene og til å gå inn i den og ta del. Vi små, men vi ambisiøse nok til å tro at noen av steinkastene våre kan få ringvirkninger, selv i ganske fjerne himmelstrøk.